Dørløs ikke klar for noen spaserstokk enda, til det er vi alt for unge, altså. Vi synes vi har nådd en respektabel alder i form av 40 år. Det er en fin alder. Og det er også veldig sånn, fint å tenke på at vi har klart å holde at vi, ja, at alle har klart å holde en festival og klart å holde tak i den gjennom 40 år. Det har også vært en frivillig stafettpinne som har gått videre i 40 år. Det synes jeg er ganske sterkt å tenke på. Ja, det startet jo på den måten at vi hadde en veldig driftig jazzklubb i byen, Lundholt. Og så var jo Roger og jeg gode venner og ble kjent med hverandre etter hvert. På en dag vi tok en kaffekopp på en kafé i byen, så sa vi til oss selv at nå skal vi prøve å starte en ny jazzfestival i Norge. Og sånn ble da Dørløs til. Er ikke det ganske riktig? Ja, det er veldig god beskrivelse. Vi fant ut at Kyrre var leder av en meget dyktig jazzklubb, Blue Note Jazzklubb, med lang historie, og godt program og dyktige organisatorer. Og så var det meg da, som kom som litt yngre jypling utenfra midt i dette bildet, som var leder for studentsamfunnet i Lillehammer i starten. Og vi fant ut at hvis vi slår sammen våre organisatoriske vilje og evner, og det vi klarte å skrape sammen av penger, så skulle vi jammen meg lage en ny jazzfestival i Norge, basert på norsk toppjazz, som skulle være med å inspirere våre lokale helter. Så vi tok en kjempesjans, fikk ingen økonomisk støtte, men vi fikk det til, Kyrre. Det gikk veldig bra. I kveld så er det jubileumsforestilling med tidligere talentprisvinnere. Da skal vi få vise frem litt om det festivalen har, skal vi ikke si avlet frem, men det vi har bidratt med i form av vekst i norsk jazzmiljø av musikere. Ellers så har vi jo et tettpakket program som virkelig gir ønske om å bli klonet, sånn at den rekker over alt sammen. Det er masse gode konserter. Ja. Det er jo kjempegøy. Jeg har jo fått oppdraget med å lage jubileumskonserten, åpningskonserten, som kapellmester og bandleder. Og det har vi virkelig koset oss med. Det er et husband av tidligere talentprisvinnere. Og så er det gjester. Det er Maj-Britt Andersen, Ingrid Olava og litt andre overraskelser.